Hei, nå skal jeg vise deg hvordan du søker etter- og videreutdanning på Høgskolen i Østfold. Første du må gjøre at du går i en nettleser, og så skriver du inn www.hioff.no. Da kommer du fram til denne siden. Så går du og velger valget som heter Studier, og klikker på den. Da kommer du inn på denne siden. Da oppsøker vi en knapp ganske langt borte til høyre som heter EVU-web, og vi klikker på den linken. Da kommer vi inn på denne siden. Nå må du velge hvilket studie du skal søke opptak til. Foreløpig her så er det bare en, så skal jeg vise et eksempel fra det som ligger her. Da går jeg på desentralisert kompetanseutvikling for Halden og Aremark og trykker på dette studiet. Da kommer de forskjellige skolene som er knyttet til dette prosjektet opp. Jeg velger i dette eksempelet Gimle skole. Da må jeg gå og trykke på knappen Søk på dette kurset. Så trykker jeg på den. Da kommer jeg inn til denne siden. Og nå må vi differensiere mellom de av dere som har vært studenter på Høgskolen i Østfold de siste 15 årene, og de av dere som er helt nye studenter på Høgskolen i Østfold. La oss begynne med dere som er helt nye. Dere må gå inn på dette valget her som heter Registrer ny bruker. Klikke på denne knappen. Da får dere opp denne siden, og da skriver dere inn informasjonen som følger. Dere må skrive inn både fødselsnummer og personnummer. Og for ordens skyld så fjerner jeg mitt fødselspersonnummer. Så trykker dere på lagre. Det som da skjer er at du får tilsendt en e-post ganske umiddelbart, der du får oppgitt et passord som du skal logge på med. Det skriver du inn i denne ruten, og så logger du inn. Det var for deg som var ikke vært student på Høgskolen i Østfold tidligere. Så til deg som har vært student tidligere. Du går inn og trykker på login her etter du har skrevet inn hele fødselsnummeret og en PIN-kode. Og hvis du ikke har PIN-kode, så går du på få tilsendt PIN-kode på e-post for å få sendt den til deg. Da må du også oppgi en del personinformasjon. Så trykker jeg på login. Og denne siden, vit det at denne siden kommer også dere inn på som var nye brukere, fikk tilsendt et passord og logger inn, så er det akkurat den samme siden dere kommer inn på. Og da må den fylles ut, og her er det et par linjer som må være med. Du må ha med adressen din, du må ha med postnummeret, og aller, aller viktigst, du må ha med mobiltelefonnummeret ditt, for dette brukes i en del sammenhenger, blant annet å sende ut brukernavn og passord til de som er nye brukere på Høgskolen i Østfold. Så fyller du ut alt dette som er nedover her, spesielt det som er merket med en rød stjerne, men husk også mobilnummer, selv om den ikke er merket med ny stjerne. Og så trykker du på fullfør. Når du har gjort dette her, så kan det gå en tid. Da kan det gå opp til 5 dager før du blir fått opptak som student på Høgskolen i Østfold. For deg som ikke har vært student tidligere, så er det sånn at du vil få tilsendt en SMS. Her har jeg et bilde av den SMS-en som du får tilsendt. Du får en SMS som ser ut sånn, og så må du gå inn på en link for å opprette passordet ditt. For deg som har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, så kommer dessverre ikke denne SMS-en. Du må da bare prøve etter en 4-5 dager og prøve å logge deg inn på Høgskolen i Østfold sine tjenester med ditt gamle brukernavn og passord. Men så er det da spørsmålet, husker du det? Og det er vel svaret nei for ganske mange. Så det vi gjør da, da går vi igjen ut på Høgskolen i Østfold sin webside, www.hioff.no. Denne gangen så går vi på verktøyet som heter Tjenester og verktøy. Så klikker vi på den. Da kommer vi inn på IT-tjenester, som blir et av valgene som kommer der, og da trykker jeg på IT-tjenester. Og kanskje viktigst av alt der er brukernavn og passord. Så hvis vi klikker på valget brukernavn og passord, så kommer vi til denne siden, og så er det en knapp her som heter passordtjenesten, og så klikker vi på passordtjenesten. Da kommer vi til denne siden. Her kan du få tilsendt et passord når du er en helt ny bruker på Høgskolen i Østfold.
Du skriver inn brukernavnet ditt og mobiltelefonnummeret ditt og hele det 11-siffra personnummeret ditt. Og så klikker du opp at jeg er ikke en robot, og så få engangspassord, så får du det tilsendt på mobiltelefonen din. Hvis du gammel student, vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, men ikke husker brukernavnet ditt, da går du inn på dette valget her som heter brukernavn, skriver inn hele fødselsnummeret ditt og trykker på «Jeg er ikke en robot», og trykk «Få brukernavn». Da får du også dette tilsendt. Og så må du da gå tilbake her på passord som alle andre, og skriv inn brukernavnet ditt, skriv inn mobiltelefonnummeret ditt og personnummeret ditt hele, og få et engangspassord. Og dette engangspassordet, det får du tilsendt som SMS. På den SMS-en så vil det være en link til å opprette et nytt passord. Da følger du linken til den siden. Vær obs på å skrive brukernavnet ditt med små bokstaver. Mobiltelefoner har en tendens til å skrive forbokstaven med stor bokstav. Og så skriver du inn engangspassordet ditt. Og så må du skrive inn ditt nye passord to ganger. Og til venstre her så ser du kriteriene som må være oppfylt for at dette passordet skal være sikkert nok for Høgskolen i Østfold. Så studer det som står til venstre her, dette her med minst 8 tegn og så videre, som er kriteriene for at du skal få lov til å bytte passord. Oppfyller du ikke disse kravene, så sier den prøv på nytt i opprettelsen av passordet. Og så kan det ta opp til 30 minutter før dette passordet fungerer, og da er du klar for å ta i bruk Høgskolen i Østfold sine IT-tjenester. Og da kan du for eksempel gå inn på LMS-et vårt, Canvas, gå på hioffinstructure.com og logg deg på med ditt brukernavn og ditt passord. Første gang du logger på, så må du sannsynligvis velge institusjonstilhørighet, som da er Høgskolen i Østfold. Velkommen som student hos oss!